Hei alle sammen, velkommen igjen til Connect TV. I dag har vi med oss Espen Ottosen, som er informasjonsleder for NLM. Og i dag så skal vi snakke om LHBTQ-bevegelsen og evangeliet. Og Espen, denne LHBTQ-bevegelsen, det er jo noe som har vokst fram nå de siste årene. Men hva står egentlig det her for, og hva er det denne bevegelsen er til for? Ja, for å ta disse bokstavene først, det er jo da fem bokstaver, fem forkortelser. L for lesbisk, H for homofili, eller homofil. B for biseksuell, eller bifil. T for transpersoner, eller bare trans. Og Q-en er jo den mest kompliserte, kanskje, for det er jo queer, eller det som ofte oversettes til skeiv på norsk. Og så er det for så vidt litt diskusjon innad i denne bevegelsen om nøyaktig hva man står for. Men generelt så er jo dette en bevegelse som er opptatt av mangfold. Det er liksom den merkelappen de ønsker å sette over sin virksomhet og sitt ståsted. Ja til mangfold. Vi må slutte å snakke så snevert om seksualitet og kjønn. Vi må slutte å tenke at det finnes bare menn og bare kvinner, og menn er tiltrukket av kvinner, og kvinner er tiltrukket av menn. Verden er mye mer mangfoldig, og så lenge ting foregår frivillig mellom voksne mennesker, så er alt bra. Så lenge du opplever deg fornøyd og opplever at du blir tilfredsstilt, om du vil ha sex med en person eller fem personer, om du vil ha det på denne måten eller denne måten, om du vil gå inn i et ekteskap eller ikke, om du vil at sex skal være en lek på siden av ditt stabile ekteskap eller et eller annet. Altså, mangfold er fint så lenge folk gjør det de har lyst til og kjenner at stemmer overens med den de er. Ja, for vi er jo inne på det her at man ønsker mangfold og man ønsker frihet til å være den man selv er. Og på en måte så blir det jo et uttrykk for et slags nytt evangelium. Altså hvis vi forstår hva evangeliumordet betyr, altså gode nyheter, så er jo dette gode nyheter på en måte. Men hva tenker egentlig du om det her? Altså er det virkelig gode nyheter? Hva skal vi si sånn, i forhold til Bibelens evangelium og sånt? Jeg tenker jo at denne bevegelsen har et helt annet perspektiv enn det kristne perspektivet og det kristne evangeliet. For det, denne bevegelsen og veldig mye av det nordmenn flest står for i dag, på en måte sier og tenker, er jo at du skal aldri føle egentlig skyld og skam og mindreverdighet og alt dette for noe av det du føler og noe av det du har lyst og noe av det du er. Og jeg er jo halvveis med på det. For jeg tenker jo at alle mennesker er skapt i Guds bilde og har en uendelig verdi. Og for å ikke bli misforstått, så har jeg lyst til å si at det gjelder jo om du er trans, eller om du kjenner biseksuelle følelser, eller uansett, altså, så er du på en måte skapt i Guds bilde. Men det er på en måte bare halvparten av sannheten. Den neste halvparten er at alle mennesker også er født med ryggen mot Gud. Alle mennesker er født med, og jeg sier født med og ikke skapt med, for jeg sier født med fordi det har vært et syndefall, vi lever i syndens verden, så har vi med oss lyster og lengsler og begjær og følelser som ikke nødvendigvis er gode. Og som må på en måte kontrolleres. Så jeg tenker jo at ordet selvkontroll, ordet selvfornektelse, av og til er det noe bra, og av og til får vi det ikke til. Og da er jo evangeliet at Jesus har gjort opp for oss, at vi kan bli tilgitt, at vi blir en ny skapning i Jesus. Mens denne bevegelsen sier at uansett hva vi gjør, uansett hva vi føler, alt er like bra, så sier vel det kristne budskapet at nei, alt er ikke like bra, men alt kan bli tilgitt. Alt kan legges bort
framfor Gud.